Kjell Grette Christensen skal lage det offisielle monumentet over Carl Joachim Hambro. Grette Christensen ble i dag utropt til vinner i skulpturkonkurransen som ble utlyst av Stortinget 9. april i fjor. Bergenseren Carl Joachim Hambro var stortingspresident i årene 1926 til 1945, og monumentet over ham skal stå på Eidsvolls plass. Og nå skal du få bli med på et kurs litt utenom det vanlige. For denne veka har det vært arrangert livvaktkurs her i Bergen. Han er livvakt for baltiske statssjefer, britisk elitesoldat, har trent med KGB og jobber nå verden over med å utdanne nye talenter i faget. Jim Short er i Bergen i embets medfør, og siden tirsdag har 7 unge menn fått den første innføring i et yrke med helt spesielle arbeidsredskaper. Og er det så fart og spenning som lokker? Nei, det er vel hovedsakelig spenning da. Prøve noe nytt, noe som ikke så veldig mange andre har gjort da. Og så er jeg dørvakt til vanlig, jeg jobber på en nattklubb i byen. Så jeg vil komme meg litt videre. Føler du at du har fått mye ut av dette kurset for sånne jobbsammenheng, for eksempel? Ja, jeg har lært meg noen fine triks jeg kan bruke på jobb, ja. Det har jeg gjort. Nei, jeg synes det har vært veldig lærerikt hittil dette kurset her. Jeg har lært veldig mye jeg kan bruke på jobb, og som jeg vil få bruk for i fremtiden, og så jeg har tenkt å satse på dette yrket. Kan du fortelle litt om hva dere har drevet med siden tirsdag da kurset begynte? Mye teori. Litt forsvar. Kamp. Og ja, avlytting, lære om avlytting. Utstyr. Bomber. Ja, og skyting da. Det er The International Bodyguard Association, IBA-avdeling Norge, som arrangerer kurset. De understreker at en veke på livvaktkurs kun er en spedstart på en karriere som livvakt. Vi har 40 på kurs, og det vil si av dem 40, kanskje 10 kommer videre. Så det vil si at vi må ha en del kurs til her i Norge, for at vi kanskje kan klare å komme opp i 50 personer. Og det er det målet vårt er, å prøve å få fram til OL 94. Så vi kan legge fram til sikkerhetssjefene i OL at nå har vi 50 livvakter på gang som utdanner seg for sikkerheten i Norge. Og for å gjøre det helt klart, du trenger altså ikke å være stor og sterk for å bli livvakt. På en ting hjelper Jim Short og hans norske kollegaer på alle sine kurs. Det som er første våpen, det er ikke noe... Det som er første våpen, det er hjernen. Så det har ikke noe med muskler og svakt vekt og karate og noe som helst. Så det vi prøver nå er å invitere mange som mulig, og så finner vi da ut om de klarer å utføre dette.